Ungdommer, de er tøffe, det vet vi. Men er jentene i Volda tøffere enn gutta, eller er det gutta som leder an? Svaret, det kommer nå. Tror du jentene i Volda er tøffere enn guttene? Nei. Nei. Hvorfor ikke det? Fordi jeg er gutt. Ja. Ja, jeg tror at jentene i Volda er mye tøffere enn guttene. Nei. Tar du en utfordring? Ja. Tar du en utfordring? Ja. Ja. Og hva med deg? Ja. Se der, jenter og gutter. Spiser til oss deg. Herregud. Æsj! Ok, først må vi knuse dere, sant? Nei, jeg er ikke det. Vi skal knuse oss litt forsiktig, så klarer halvparten av egen. Jeg dør. Æsj! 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 Dette her er tåpelig. Dette her er ikke tøft. Dette her er barnslig. Kom igjen. Ok, du med skal gjøre det. Kom ikke hjem og drikke. Sjå nå. Nei, kom igjen! Tingen var faktisk at jentene utfordret guttene til å hoppe fra brygga i havna. Du får se hvordan dette går. Gruer du deg? Nei. Ikke i det hele tatt? Nei. Nå her iler jentene ut i vannet. Vi er tøffest. Har ikke jeg badet, så har ikke han gjort det. Jeg gjorde egget. Jeg gjorde enda du nølte. Jeg gjorde egget. Nølte du på et egget? Nølte jeg på et egget? Nei. Du spør, jeg gjorde egget. Hva du tror er en dårlig måge? Vi må ha... Vi vann 1,5-1 i og med at jeg gjorde egget. Nei, vet du hva vi må? Vi må gjøre en eller annen ting til. Egg? Egg klarer du. Du må kysse en jente der ved grensen, altså. Ja, der går grensen. Jeg tror jeg setter et strek, jeg. Og faktisk setter et likhetstegn. Jeg tror det er det enkleste av alt.